Jeg har flere for sagt det at og på Guds ord at de som halda vi sodomien men ikke er utøvande sodomitter sjálve, men som fremja det. Legg merke til at søne kvinner kommer i politikk, så er alt ferdig ut i tremanskap. Heter hent samtidig som kvinner kommer i politikk. Og det som jeg vil se ved at jeg løya åraskift i tingen og sørste 6 årene til det at ta i åraskift i herrast, så er omkrar sataniska hekser ljautast og mest herdajar fire hisne her. Det er så god løsning. Romverbrev 8:32 sier til at hver kjennande døm Guds er tar som fremja slukar luter er verdier til deia. Tar kjenna døm Guds er tar som fremja slukar luter er verdier til deia. Folk hever en kunnløyga. Folk kjenner bibelsøvna. Ta folk i førjen som er over 30 og 40 år, ta void alt. Men til fullkomlig å blekke alt for i båret det. Paul Mikkelsen, her som develen i havnene. Burde gjøre det klaren til å døy, Paul Mikkelsen. Du lever noe få året trett, og så skal du dømast. Stender her som en trøll og i framsøkn og fremur allan tremaskap i fargen. Du kan gjøre det klaren til helvetes eld. Det kan du kanst, den gamle armor. Hver kjennande døm Guds er tar som fremja slukar luter er verdier til deia. Og hver deia er til og i bibelskun sammanhenge, ja, hver deia fingu dei og Sodom og Gomorra. God sendte eld av himmelen og brente dei, og vi leser tja Judas og i 17. Peter, at de brenne enn, de hava finnst en evian refsedøm av elde. Evian. Judas vers 6, enn ta som Sodoma og Gomorra, og stegin i kringtøyra lugan hot, djevande seg sjálvar iver til siløysis, og ferrande et fremmande kjøte. Så at her er ferrande et fremmande kjøte, du sagt han nevner siløyse, og så sier han nekka møyr. Siløyse, ja, det er det som kan vi komme samme kine, men er ferrande et fremmande kjøte, det fremmende, det øvota, det fremmende, det er forbøyende striko. Det tar man for etter samme kine. Det er ikke etter folk av øren tjauun. Det var ikke det som det gjør du Sodom. Det som det gjør du Sodom og Gomorra, det var det at det etter samme kine. Tog det at for etter fremmeden kjøttet, det er for etter samme kine. Ja, men man leter skriftene opp ved skriftene. Hadde du ikke fortalt meg at det var ikke bare. Færande etter fremmanden kjøttet er setter fram til et fyredøme. God gjør det et eksempel ur tøymon. Løyande refsedømen av evion elde. Suffering the vengeance of eternal fire. De brente opp, tar likan brente opp her, men evig eldur er evig eldur. Og hva er det i bibelskun sammanhenge? Det er helvetes eldur. De brenna enn sodomittaner og i Sodom og Gomorra brenna enn nere i helvetes elde. Paul Mikkelsen. Og öll tid og i framsøkn. Og i råkna han da Medusaen inn i gøto. Heksen, Satans heksen, Hanna Jensen.
Og også fyrrøyga til helvetes eld. Du satans hekst du erst. Paul Mikkelsen og Hanna Jensen, de kunne fyrrøyga de kunne til helvetes eld. De som halda vias nær, de som fremja det her, de er verd til samme døm, og tan dømeren som er omrøtter, tan dømeren som det sier bare til her, ja, men Rom 8, han nevner det her, trutjaferer. Jeg god gav deg opp til vann er av sin egen liggam sina mittlun, til øynafer. Og i tog sammenhengen stendt det god gav deg opp, så stendt det kvinnen der brøyte den naturlige omgangen iver i handen som er med natturo, og god gav deg opp. Og så omløs også menner. Hatt tingi her nevnt trutjaferer, og så sier han at det som fremger saluten her, er verd til deia. Men så stender oss her, ikkje øynans gjer innar som, men hava hona og tøymen som gjerra tøyr. Til å si tid, Hanna Jensen til helvedes heks. Det sier utan å blunka, og da jeg sier helvedes, så mener vi til at du erst her nirfra. Du er full i ötlun satans og helvedes åndsmakten. Fullkomligane. Jeg husker mengan om Philadelphia i Gøto. Det har vi gjort i Aravus. Jeg hittar vi undran etter som gamla mannen som steg her i pratika for Gøtomannen. Zakariasen. Altså gamle Zakariasen som er deier. Jeg minnest enn i 2006 jeg var byen å komme i lintena. Jeg satt i lintene sammen vi en verste, og så har han bjau en jamgamlon baptist i Urgøto sammen vi okken her. Og tar saut og snakka av, tar vel bair i Urgøto. Snakka av om familie, og tann gamla mannen, og ditten og datten, og familie, og att, og søvo, og ditten og datten. Og i tru kort her, hjertet kommer for opp og doka. Jeg klarer at halda meg. Men jeg skal spyrja deg hva hunden er at her for nekka. Vi ikke kommer her at tås om Bibelen og tås om Jesus. Og sitter til bare å tvattla om familie. Ur her som samme rotterøyren er så Jekvan Zakariasen kommen, og nå er det en av Arne Zakariasen, og en verre Medusaien, vi slankon ut ur haren, andalega tala, Hanna, Devils heks Jensen, helvetes apparat, fullkomligane, Devil rent heks, kan gjøre så klar til helvetes eld. Og en maver sier vi med at man skal ikke blanda politikk og kristendom sammen. Det gjør jeg. Det spyr jeg omgang etter. Er du kristen og sitter i framsøknarflosjonen, så er du fullstendig blindavur og formyrkjavur og blindavur av Satan. Du arbeider for Satan. Sitter du i javnarflosjonen, så sier det samme om det. Sitter du i tjavelsflosjonen, så sier det samme om det. Hvordan nekar kristen og i fyrjon kan anna enn være i miflosjonen, edla falkaflosjonen, edla for så vidt gamla kjoldstyre, edla sambandsflosjonen, til så nøklunda moderate flokkar, ikke ekstremt avgodlige. Jeg vil si at tjavelsflokkeren, framsøkn og javnarflokkeren er jo djevelsens flokkar. Det kan du gjøre vi hva du vilja. Det kan du gjøre vi hva du vilja. Lett ikke hva du sier. Ja, jeg blander vurst politikk og kristendom sammen. Det har jo slutlig fast sammen.
Og god helder folk ansvarlig for hva de velger. Og hva en politikk de stola. Ja. Det gjør en sjålvande. Når jeg forteller deg om det at det som jeg atler tås om mest, det legger avherslu av, det er at de som stoler hesten her, de som fremger det, de som gjør det kraft, de som flaggar for det, de som kører tommelen opp, og alt det her stoler, og smøyer lever for det, de er lykka verd til tandem som de finko i Sodom og Gomorra, som de som lever i Sodomie. Så vi avvaret ikke om det òsne. Tid som har en Facebook-profil og får det kun eleboans liter og i toppen her, men som ikke er at det her sjálf, de som stolas her, de kunne bare fire røyka at de kunne til helvedeseld. Og Hamsens ende kommer kjøtt. 3 veraldar bare de kommer kjøtt. Han kommer kjøtt. Det har vært et allmektigt krutsk i middelen USA, Russland, Kina, Torskaland og sjåvande Miastur, altså Israel og alt de landene, det kommer alt til å dri på i. Og det har brukt atom. Det nekver av Guds profeten og suttjaren og drøymaren som jeg har sett her. Uteljande. Sørst og, jeg vet ikke hvordan det går, jeg så en annan veraldabarde, eller så en trusjonen, så har folk sett det her. Og jeg vet at det kommer. Og det narskast, det kommer. Så for atombomben er bresta, bøyene kommer at splattast, hele bøyer. Ja. Gjør det ikke klar, vend de om. Vend de om, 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 vend de om. Til Jesus. Bøyde tekra knøfer i hånden, bygge han frelsadekon, søkje han. Og i eimugleika og sannleika, vi sannun hjersta, bøyde tekra knø, og bygge Jesus fyrirgjava tekon tekra synd, bygge han frelsadekon, og vaska tekra synd i borstur, og fytla tekon visen høyla anda, han vil gjera det. Og Jesu navn. Amen.